tenker jo at hvis man ser for seg kompetansebegrepet, og vi skal vurdere elevenes kompetanse, vi kan ikke måle det. Vi kan ikke lage vurderingssituasjoner som om man kanskje tidligere hadde mer sånn tradisjonelt, da, hvor man måler, teller opp poeng, skårer ja, nei, ikke sant? Eller at man ja, på en samfunnsfagsprøve så fikk så mange poeng, ja da fikk du en firer. Det har de vist kompetanse egentlig. Når man vurderer så driver man også med tolkningsarbeid. Så alle lærere fortolker. Og fortolkning, den skjer langs mange nivåer og i mange situasjoner. Lærere tolker kompetansemålene i læreplanen. De tolker den elevgruppen de har foran seg og enkeltelevene de har foran seg. De tolker hva elevene kan fra før. Og kanskje viktigst i vår sammenheng at de tolker hva elevene har lært og den kompetansen elevene har tilegnet seg. Hva er det vi er ute etter? Hva er det vi kommer til å se etter her? Hva kan vi forvente? Og at vi gjør det underveis, for det er jo ikke alltid det vi tenker når vi starter, er der de ender opp. Så det å ha de møtene der hver eneste uke, eller mange ganger i uka som vi snakker sammen, med «du, nå skjedde det her, hvordan skal vi forholde oss til det? Hva tenker vi om det?» Og det å diskutere det tror jeg kjempeviktig. Klasse, vi kan bare gå ja, velg en av de andre, men velg en kilde som du tenker pålitelig, kanskje. Og det som helt sikkert at elevene kommer til å merke det. Elevene merker når lærerne samarbeider godt, når her det godt forberedt, de har en god plan, de synes det gøy, de blir motiverte, sånn at dette henger jo sammen. Ja, og undervisningen, som du sier, da, henger sammen i klasserommet, og de kjenner igjen liksom, temaer og områder i flere fag. Det jo veldig mye morsommere, da. Fagsamtale har vi hatt en gang, og så har vi også hatt en sånn slags prøve eller innlevering som vi har fått og jobbet med hjemme, og så spilt inn lyd og levert det. Og så har vi også hatt noen sånne forsøk på labben, og så har Jeanette observert liksom, det vi har gjort, da, og så har vi skrevet logg etterpå. Vi har også skrevet tekster, liksom, ja, en lang faktatekst om det tema vi har om. Og, ja. Og derfor så er vi jo selvfølgelig veldig opptatt av at elevene skal få vise denne kompetansen gjennom mange ulike uttrykksformer på en variert måte. Sånn at den kompetansen elevene har fått eller tilegnet seg, gir et grunnlag for en god tolkning. Og en måte å tenke om dette på er litt sånn som forskere som jobber med et stort datamateriale. Jo rikere data man har til å trekke slutninger, jo bedre slutninger trekker man kanskje. Hvor ligger den? Ligger den i hjernen? Ligger den i ryggmargen? Ligger den i det perifere? Altså ligger den inn? Nå må det være en diskusjon og være en enighet blant de lærerne. Ja, og også på tvers. Altså, hva legger man i å drøfte? Hva legger man i å utforske? Hva legger man i å begrunne og argumentere? At det en noenlunde lik forståelse. Ja, for å sikre det. Men er jo ikke sikkert at man blir helt lik. Det til syvende og sist en tolkning. Ja. Og en oppfattelse. Men det der å ta og diskutere sammen når vi usikre, da. Sånn som vi har gjort, at jeg tar med tekster mine elever har skrevet, satt meg ned sammen med deg, at vi ser på de sammen. Sammenlignet med en av dine elever. Ja. Hva tenker vi her? Hva tenker vi her? Hva får de vist? Men all tolkning, det innebærer også en fare for feiltolkning. Og det et viktig aspekt når man tenker på at man har å gjøre med elevers læring og elever i prosess. Kanskje tolker man feil hva eleven kan fra før. Kanskje tolker man feil hva eleven har lært. Og kanskje det noen ting man ikke fanger opp. Og jeg har en metafor som jeg av og til synes det nyttig å bruke i denne sammenheng, og det pikslene i et bilde. Man kan tenke på et elektronisk bilde med veldig få piksler, veldig få sånne datapunkter, og da blir bildet utydelig. Og så kan man tenke at jo flere datapunkter man får, jo tydeligere fremstår bildet. Og så kan kanskje lærere også tenke litt om de ulike uttrykksformene elevene skal vise sin kompetanse gjennom, at jo bredere og mer varierte former det får, jo tydeligere fremstår det bildet som læreren skal tolke denne kompetansen utifra. Så det helt nødvendig at lærere jobber seriøst i et faglig fellesskap, i et profesjonellt fellesskap med sin tolkning.
Ofte så det jo sånn at en lærer fanger opp noe hos en elev, en type kompetanse som en annen lærer ikke ser. Så et tolkningsfellesskap bidrar både til å sikre elevenes rettigheter til å få den vurderingen de skal, men også til å styrke lærerens samspill med eleven slik at de kan jobbe videre med den kompetansen som oppnådd til enhver tid. Jeg tenker at det helt nødvendig at fagseksjonene på skolen, både innad fag, på trinn, på tvers av trinn, tverrfaglig, får rom og rammer for å samarbeide om fagene. På det å forstå læreplanene, forstå kompetansemålene, kjerneelementene, de tverrfaglige temaene. At man bruker mye tid på det samarbeidet, sånn at man på et eller annet vis går noe i takt da, i forhold til dette med å utvikle seg knyttet til vurdering.